Hvis du skal komme av hit, kompis, så får du bedre med å prøve. Her er mitt slott. Han skal... mitt slott. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag sitter vi tilbake med en ny video på min kanal. I dag skal vi ta og nemlig ha en liten utfordring i Bed Wars. Og den utfordringen her, den går ut på å lage et digert slott. Så, jeg hadde jo den utfordringen her i forrige video også, men det var ikke suksess. Jeg ble jo drept av en spectator, så det gikk jo ikke bra i det hele tatt. Så det jeg tenkte jeg skulle ta og gjøre i dag, det er å gjennomføre denne utfordringen. For det er noe jeg har veldig lyst til. Skal vi se her nå, lobby. Den her har det 6 spillere, så da tar vi bare hoppe rett inn i den. Og vi starter, vi får se på å vinne på EML-spiller, og der kom siste spilleren, og da starter vi om 30 sekunder. Jeg gleder meg utrolig masse. Håper jeg du også gjør. Vi tar bare og kjører på med utfordringen. Alright, supert. Da er vi in-game her, og vi har bare en lagkamerat. Vi har faktisk det eneste laget som har bare to spillere på. Så det kan jo bli ganske spennende. For min del kommer det til å bli ganske bra, for da kan jeg få masse bronsje og slippe av den te som hjelper å gå og ta allerede bronsjen min, for jeg ønsker jo selvfølgelig å ha den bronsjen her i fred. Så, men det jeg tenker å gjøre, jeg har jo faktisk hatt å teste, tror dere folkens, men jeg har faktisk hatt å teste med å bygge det bakover her. For greia det er at utfordringen gikk at jeg gjorde det opp i skyene, men det er jo ikke noe vits i, selvfølgelig ikke. Og så hvis jeg skal ta og bruke et slott, eller hvis jeg skal ta og lage et slott, så må jeg jo klare å bruke det selv, selvfølgelig. Og da prøvde jeg å lage det bak her. Her gikk det en halv stack med blokk, så helt at du ikke kan plassere mer. Så det som blir utfordringen er å plassere derifra bortover her, lage en bane bortover her, og så tenker vi å lage slottet på midten der. Hvis han kommer over fra der eller her, så skal jeg ha i alle fall muligheten til å klare å skyte ned, hvis jeg da er så heldig å klare å få tak i en bue. Det er i alle fall målet mitt da. Så først og fremst så kommer jeg til å skaffe en god del smooth sandstone med en eneste gang. Jeg kommer til å ha rundt sikkert 9 stacks av smooth sandstone, hvis jeg ikke velger for å ha mer. Jeg må også ha et veldig brukbart armor, som jeg skal ta og gå og hente alt iron som er nede i gruva etterpå nå. Så skal vi se her nå. Først frem så kommer jeg til bare å kjøpe det som er det som jeg trenger å kjøpe. Og det er det her. Kaster bare redderpansen. Der. Og så mer smooth sandstone. Og nå ser det som jeg har en veldig, veldig god start i alle fall. Og nå kommer jeg å spille med en eneste gang. Her skjer det jo det. Her kan jeg kanskje med... Kanskje med lagkameraten min, har den bare plutselig mistet håpet, bare gått AFK der. Det var jo en ekstremt rar plass å bli AFK på, for å si det sånn. Skal vi se, klarer han hoppe over der? Det gjør han, nei, det gjorde han ikke, han klarte det faktisk ikke. Nei, så artig, så lettig, så han bare prøvde å hoppe rett på meg, men han klarte ikke, han hoppet rett ut i stedet for. Det ser ut som han rekker teamet min, han er AFK. Ok, da blir det veldig, veldig spennende å se på hvordan det her kommer til å gå, faktisk. Men jeg tar ikke noe langt til, vet du, før han der kommer. Nå kommer jo han der kompisen min nå. Nå er han gira på kamp, vet du. Jeg kan ikke dø med så mange stacks som det her, da. Nei, han hoppet ned, kødde du, han klarte ikke å komme over. Så utrolig morsomt, han klarte ikke. Så ufattelig morsomt, det der var bare komisk å se på. Det som jeg må ta og gjøre nå, jeg har fått kjøpe meg en chest som jeg skal ta og gjemme for andre kompisen min. For i tilfelle hvis... i tilfelle jeg kommer til å dø, for nå skal jeg over til midten. Nå skal jeg klare å få tak i meg en bue. Du ser ikke den der kisten min, nei. For hvis du tar alt det der, da blir jeg jævlig sur. Da blir jeg forbannet, for å si det sånn. Han quick lion, han gir seg heller ikke. Vi må vente til han har kommet seg over. Eller vi må vente i alle fall til han har, er ferdig med alt det der, det han pønsker på. Eller til han døbber, for å si hva han gjør. Du kan ta og prøve å komme deg over, kan ikke du det? Kan ikke du bare hoppe ned? Kan ikke du bare gjøre det? Bare ta hoppen her og gå opp, eller hva enn du ønsker å gjøre. Det bare gjør det så mye mer enklere for oss, eller for meg i alle fall. Sånn, da kan du hoppe ned. Kan ikke du det? Hopp ned, kompis. Hopp ned. Der da, nydelig. Da kan jeg bare ta han. Kjempebra. Du kommer ikke til å klare deg, vet du, kompis. Det går ikke. Skal du taske meg ut, eller hva du skulle... Hva tenkte du på nå? Nei. Ja, det her var ikke så veldig bra gjennomført. Jeg så han prøvde på, han prøvde å komme seg rundt meg, men det fikk han ikke til i det hele tatt. Så nå skal jeg komme over til midten med 7 blocks. Nei, ikke med 7 blocks, nei, jeg kommer ikke bare opp til toppen med 7 blocks. Dette var dårlig tenkt. Jeg må ha med blocks. Jeg må samle med blocks. Der var den blå. Hallo blå, hei, kan du være sin lykke ta meg igjen? Kan du være sin lykke gjøre det? Please, er du snill? Vær snill. Vær så snill. Jeg har bare lyst på noen blocks. Må du ta meg ut? Må du? Vær sånn til. Jeg ber på alle mine klær.
Nei, klær? Jeg blir på alle mine knær. Men nei, ikke ta meg ut. Jeg vil bare ha noen loks. Han kommer! Jeg må prøve å ta han. Der. Nå tar han. Nå springer han. Ja, nå springer du. Nå må ikke du springe. Kan jeg få loksen henne? Nei, jeg tar den ut. I stedet for. Kjempebra. Det var lurt. 19, 20, 21, 22. Ok, det her må være nok i alle fall. Det her må være nok til å komme opp toppen. Det må være nok. Legit, det her må være nok. Sånn. Der. Grønn. Er du... Der er du hjemme, vet du. Der er grønnen igjen. Der er grønnen igjen. Din lille luring. Å, fytti katta. Den grønne er jo på meg hele tiden. Det var som bare som han skulle på meg. Og her har vi en gull. Vi skulle ha mer enn en gull. Men det fikk vi ikke tak i da. Vi skulle ha mer enn en gull. Jeg må ha mer enn en gull. 4 gull. En så snart ikke nok. Det var 8 gull. Da ble jeg happy. 8 gull. Ok, da er jeg happy. Sånn. Fredrik er happy. Nå skal jeg komme over tilbake til basen min. Og så skal jeg ta lage den basen som jeg ønsker. Eller det er slottet, for det her er jo en sånn slottutfordring, for å si det sånn. Å, herregud. Der ble jeg jo nesten redd for at jeg bodde hva. Men, nå har vi. Legit, nå har vi en bue. Og nå har vi så bra ting at nå kan vi ikke gi opp, Gunnar. Nå må vi bare kjøre det på. Her, da tror jeg ironet. Så tar jeg... han har jo samlet gull til magen her i kisten her. Ok, men den er grei. Men det jeg skal ta og gjøre nå, det er å... lage meg basen. Så da, hvor mange blokk skal vi ta og gå ut? Kanskje en halv stack. Det tror jeg i alle fall er nok. Så det jeg skal ta og gjøre nå er å gå en halv stack ut. Eller mer. Beklager, men du får ikke lov til å være med på revetyr her, kompis. I'm sorry, but this challenge is only for me. Og kanskje en lagkammerat hvis jeg kommer til å ha med noen... more YouTubers til en... til enda en sånn her utfordring. For det her tror jeg kan bli en utfordring som jeg synes er kjent å bli veldig, veldig morsom. Skal vi se, 1, 2, 3, 4. Vi trenger ikke ha en så jævlig svær sånn egentlig. Så er det igjen. Vi kan bare ha en grei størrelse på hele basen her nå. Der, vi har i alle fall laget en veldig, veldig god template. Eller i alle fall laget den her ganske bra. 1, 2, 3, 4. Wow, det har blitt ut. Nå kommer jo... Nei, se her. Nå kommer jo røden over. Han vil være med på utfordringen, men denne kissen her. Vil. Han vil være med på utfordringen. Ok, ja, men da skal han få det. Selvfølgelig, hvis han vil være med på, skal han jo selvfølgelig få lov til det. Der. Altså, nå skriver han hvorfor. Jo, da skal jeg klare det. Fordi fiender ikke skal komme over. Så da starter vi her med å lage... denne formen. Jeg tenker ikke så veldig mye på design egentlig tatt her nå, men nå blir den så utrolig mye større enn jeg hadde forventet. Men vi skal lage en, skal vi se, 2, 3. Vi skal lage en til den her når toppen, sånn som her. Så har vi, da har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok da, det er nok. Vi tar den på 6. Det er nok. Så da kjører vi på bare med 6 med en gang. Og det skal vel ikke være så forferdelig høyt heller. Men det er at jeg skal lage den her, det er at jeg skal lage 4 av den her også. Det som egentlig på en måte skremmer meg litt, Ronje, for å si det på den måten. Så da blir det sånn. Og så blir det... skal vi se her nå. 1, 2, 3. Oi, nå kommer den her også. Det er rød, ok. Det er rød, den er grei. Da har vi rød. Og så har vi den. Og så har vi lille basen vår her nå. Der, ja. Nice. Og så må du ødelegge. Har du bue? Ja. Ødelegg bruen fra basen vår. Jeg tror ikke den helt han skjønner hele oppsettet her. Men nå skal han ødelegge bua fra basen vår. Vær snill til at den gjør det. Og da må du skynde deg å gjøre det. 2, 3, 4, 5, 6. Men hvis noen kommer, må vi jo tilbake. Det er med en greie at vi skal ikke tilbake. Vi skal lage et shot, så skal vi dø med shotet. Det her er liksom på en måte sånn skuta. Vi er på en måte kapten, og vi skal ikke dø. Hvis vi dør i alle fall, så dør vi med skuta, og vi dør også med slottet. Sånn er det. Det er bare sånn. Sånn er livet på Sky Bed Wars i skyene. Sånn er det, rett og slett. Det jeg vet, det er smertefullt. Jeg vet, kompis, at det er sånn. Men det er bare sånn. Rett og slett.
Vi må bare finne oss i det. Ok, da har vi fått laget våre fire fantastiske tårn. Dette er jo da tårnene våre, så jeg har ikke nok smooth sound-tårn skjer jeg da til hele jobben her. Så nå må jeg tilbake og fikse enda mer smooth sound-tårn til det her. Og det er jo, det som jeg tenker over, så er faktisk ganske ganske at vi har han her, for at han har, selvfølgelig, han visste at vi skulle i alle fall en gang tilbake. Så jeg kjøper bare så mange smooth sound-tårn er klare, og så skal jeg ta og komme tilbake. Nå skal jeg jo selvfølgelig ha noe flott å være med hvis den vil det, men jeg skal forklare og fullføre den utfordringen her. Så den her kommer jo til å bli, hvor høy kommer den her til å bli? Det må bli i alle fall i samsvar med at jeg kan liksom bare, skal vi se, jeg må egentlig bare klare å hoppe ned. Så å si, det der tror jeg, her må vel egentlig bli passende til at jeg lager hele greia. Så det blir sånn da, med andre ord, blir det for at jeg da kan gjennomføre det her, og så blir det en vei over her. Sånn som her. Det blir nice. Det er sånn det blir super nice. Sånn, så får du bare komme innom, og så må du ødelegge blodet. Ødelegg bruen. Så at ingen andre kan komme seg over. Hvor langt, eller hvor høyt vann her. Det var ikke så høy eller sånn, jo. Men ikke, den kan jeg bare et enkelt lag her også. Sånn, og så var det, nei det var en over da, sant det. Så det blir sånn her. Ah, det her blir så nice, det her blir så nice. Den blir stemmere, det her tror jeg faktisk. Den her blir jo faktisk en ekstremt fin og bra bru. En ting som er veldig artig da, med Minecraft, er jo at når jeg først startet å spille Minecraft, så startet jeg med å spille, startet med å lage brua. Eller ikke, men jeg startet å lage slott. Så nå døver jeg jo selvfølgelig han der siste, eller kameraten min. Så nå må jeg altså å finne meg i det at han døva. Og så må jeg fullforstått det, for at jeg fortsatt ikke er ferdig med det. Jeg må bare kjappe meg og bare spille bullene med en eneste gang. For jeg skal søren ikke ta til det her, altså. Ikke i det hele tatt. Sånn, der. Så hvis du skal komme deg over hit, kompis, så får du battere meg. Prøv det. Her er mitt slott. Han skal... mitt slott. Au, han her er bra bue. Han her er stenbra bue. Men her er mitt slott. Ingen forlater, eller jeg skal ikke forlate slottet mitt. Men jeg må ha en gang for å komme meg mellom her. Må jeg også ha en gang for å komme meg opp. Men jeg skal klare å fullføre det. Det er ikke 100% ferdig ennå. Ikke helt før jeg kan komme. Skal vi se her nå. Sånn. Der. Nå kommer han. Han kommer. Nei. Han kommer. Ja, jeg tok igjen. Å, fy flate. Å, noen nervøse var. Å, fy til katta. Det. Jeg tok den ut. Helt sykt, jeg tok den ut. Helt sykt. Slottet. Jeg vurder at ikke jeg dødt. Å, de skyter. Au, de skyter. Ikke bra. Men jeg har jo ikke noe mer pickaxe her igjen, vet du. Så det er jo litt trist. Så måten med å komme opp der blir jo litt vanskelig. Det er det som ikke blir helt gjennomført her da. Eller jeg gjør jo bare sånn. Sånn her. Gjør jeg. Så den blir jo ikke helt 100% gjennomført. Men hele shotet mitt gjennomført. Det har vært super nice. Eller hva synes dere? Jeg synes det har vært... Oi, au. Se der da. Jeg synes i alle fall det har vært super nice. Så det var i alle fall utfordringen der gjort ferdig. Skal vi se. Du får ikke lov til å komme deg over, kompis. Du får ikke lov til det. Bare kom deg vekk. Dette er mitt slott. Det var gamet her sånn at det var så utrolig lang. Det skjønte å være kjempelang, altså. Men jeg klarte det. Så nå har jeg hele skjortet her for meg selv. Så da, nei, det var det ikke. Og nå, selvfølgelig, jeg har ikke noen pickaxe lenger. Jeg skulle gjerne kjøpt flere. Så det husker jeg i alle fall til neste gang. Men der vil jeg nok si, nei, nesten i alle fall, at skjortet er ferdig. Han prøver skikkelig hardt, og vet du det verste? Han prøver kjempehardt. Og du får ikke lov til det, altså. Jeg har tårn og hele pakket. Jeg har... Tårn, og det er meg mot han, vet du. Det er bare meg mot han. Og han har ikke senga seg heller. Så hvis jeg tar ut den her nå, så vinner jeg. Da vinner jeg. Hvis jeg er klar til å ta den her, så vinner jeg. Det var jo litt sykt da. Da vinner jeg faktisk. Ok, men hva har jeg egentlig gjort feil her nå? Har jeg laget den igjen høy, eller? Jeg tror jeg har laget den igjen fri. Det var jo ikke så veldig bra hvis jeg har gjort det da. Jeg tror jeg har laget den igjen fri. Det har jeg gjort. Jeg har laget den igjen fri. Kan det være slå vinn nå? Skal den være slå min? Åh, jeg bare... Ja!
Jeg seriøst vant! Jeg vant, tuller du! Jeg vant, det ble akkurat ferdig, faktisk. Det ble akkurat ferdig shotet her, og jeg vant seriøst mens jeg gjorde denne shot-utfordringen. Fy flate! I alle dager, hvorfor vinner jeg sånn her? Det helt sykt. Dette må være sånn skikkelig løkkeim, altså. Dette må være sånn skikkelig løkkeim. Men, utrolig, utrolig, utrolig artig at jeg vant og klart å gjennomføre den utfordringen her. Utrolig moro. Hvis du har forslag til en YouTuber jeg kan ta med og ha den utfordringen her med, for da blir det blir sånn kult hvis du har mange YouTuber som lager et stort slott, og så tar du ikke å regjere på sånn skikkelig svær Bedwars-map, og så rett og slett så skyter dere ned andre spillere og liksom har liksom samarbeid og kommunikasjon, og det blir perfekt for å se sånn her hvis jeg har med andre YouTuber. Så det er gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet på en YouTuber du ønsker at jeg skal ta med, eller flere selvfølgelig. Men ellers vil jeg si tusen takk for å se videoen. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp, gjerne å legge en kommentar, og gjerne å abonnere på kanalen min hvis du ikke har gjort det før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre og snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra!